Dere er her i dag for å oppfordre særlig unge til å bruke stemmeretten og engasjere seg politisk. Hvorfor er dette viktig? Ja, det er alltid viktig å stemme, for det er din sjanse til å være med og øve innflytelse på den fremtid som du skal ha og dine etterkommere skal ha. Men jeg vil si det er spesielt viktig i år, når du har hatt hele dramaet rundt bomben på regjeringskvartalet og drapene på Utøya. For skal man da virkelig vise at det er et helt folk som står bak demokratiet som vi har, så skal man stemme. For det første så mener jeg jo at de eldre som alle andre, de skal engasjere seg i det levende livet som er rundt om. Det vil si politikk. Antagelig for få eldre gjør det. Det er så utrolig lett å krype inn i den gode stolen og bli der. Og la samfunnet rundt bare suse. Vi må være med. Men dersom man ser på det å bli eldre som et kriterium i seg selv for å ha all makt i samfunnet, ja, da er man på ville veier. Og da glemmer man jo noe vesentlig, som Thorvald også var inne på. Unge mennesker, det er jo de som skal engasjere seg og utvikle samfunnet i første rekke, for det er jo deres samfunn det dreier seg om. Og den beste, hvis man kan tenke seg en drømmesituasjon, det er at du får den rette balansen mellom ungdommens pågangsmot og de eldres erfaring. Jeg er helt enig i det Oddvar sier, at vi må ikke tro at fordi om vi er gamle og erfarne, så er vi de rette til å drive fremtiden. Det er de som skal leve da som må gjøre. Siste spørsmål. Dere er jo kommet opp i en ærverdig alder, men spørsmålet er da, er det fremdeles morsomt med valgkamp? Jeg skulle ønske at jeg hadde hatt krefter i behold slik at jeg kunne kaste meg inn i valgkampen, fordi det er morsomt. Men det krever både fysiske og psykiske krefter som etter hvert blir noe redusert, og som man må rasjonere med. Men jeg må si som Håkon Lie sa da han passerte 100 år. Når jeg ser på hva som skjer i norsk politikk, så skulle jeg ønske at jeg enda var 80. Nei, jeg må si at jeg er glad så lenge jeg orker å være med, for jeg synes det er fantastisk moro. Jeg har alltid likt valgkamp best, for da kommer du i kontakt med folk du ikke ellers får snakket med, og det inspirerer meg. Men jeg er jo yngre enn Oddvar, så vi får jo se om hvor lenge kreftene holder. Ja.